Pjo, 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 pjo. Må være like harde nå, så vi bare tar opp. Pre-party på Holmes 24. Det er nå på fredag. Det er da åpningen er klokka 7. Det vi skal gjøre da, er å trekke dem som skal kjøre mot hvilken kjendis. Så her er det bare å dukke opp. Team Tyggegummi kommer. Yamaha med Sjåstad-maskin. Det blir DJ med saksofon. God mat, god drikke, kjempeliv. Kjendisene kommer, og vi skal ha vorspiel til årets feteste og nyeste folkefest. Møt opp neste helg. Pre-party på Holmes.